What? Deutschland United. What? Deres Har du kommet spotlane. inn? Har du Ja, kommet OK. inn? Nei. Ja. Jeg lurer Ja, det. på, er det Alistair Darius Watts? What is this? Det blir ikke gøy for dere, altså. Jeg kommer. Jeg kommer. Flink, Christer. Halvor. Jeg kommer inn. Nei! Oh my god. Oh, nice, nice. Han døde i lufta. Jeg hadde lyst på assist, skjønner du. Har du hult? Jeg? Ja, ja. Nei, jeg har ikke gjort. Wow. Wow. Hva? Er det ingen som klarer å treffe den busken? Jeg prøvde ikke å treffe busken. I'm coming. Faen meg. Go, go, go. Hvem var det? Darius, ja. Ja, prøv. Er du? Skal jeg hjelpe dere? Ta Diana, Diana. Det er ikke så lett. Jeg har ikke noe å gjøre på min. Nei, så slår han vekk da. Jeg har ikke mana. Det er battle boss i sted. Har du prøvd på Christer? Jeg vet ikke. Men det er Loka. Jeg kommer, jeg kommer. Gå, gå, gå. Jeg ser du teaser. Åh! Kom her! Kom her? Kom her! Åh, åh, fuck. Nei, gå, la han gå på, la hun gå på. Bomma. Løs blø! Lol. Wow. Jeg feilet så hardt. Ja, du fikk den. Du nailet feilet. Det er så deilig at turret min FO kill, eller gold hvis den dreper ting. Åh! Let's get this. Oi, jævlig. Åh, jeg tror den ikke så snill alt litt der. Åh!
Ha. Da kommer den. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. I'm going straight back with this. Ha, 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 ha. Nå! Ulta du foran? Mhm. Er det... Det var veldig ginsikør potensial. Hvis det sjokker really. Åh, oh, Jesus Christ, det var mye damage. I want them keys. Kister hatt. I want keys. Ulta. Ulta. Hei, jeg trenger litt hjelp. Kom igjen. Please. Come on, fight. Do something. Åh, oh, kom, jeg kommer. Bra. Du kommer fra ekstremt langt unna, da. Ja, men jeg kommer. Gå på, da. Skal jeg gå på? Mhm. Bra. Nei, ha det. Nei, f**k it også. Hvorfor løper han så fort? Han har mobility. Nei, han ikke. What? Det kommer jeg. Ta grabben vekk fra meg! Ja, takk! Nå kommer jeg aldri ta meg i stedet for da. Han feilet. Neida. Easy. Potatis. Potatis, potato. Havre, er det potatistid? Mhm. Er det på tide med poteter? Ja.